Ok, folkens, i dag skal vi ha presentasjon om en folkefiende. En folkefiende er skrevet av Henrik Ibsen. Og ja, som dere ser på bildet her. Ja. Det er en bok, en folkefiende er en bok som er skrevet av Henrik Ibsen. Og det er to brødre som krangler over sånn et giftig kurbad. Den ene broren er lege, og den andre er borgermester. Okay, det som er borgermesteren, vil ikke få vekk greia. Alle snakker dere på melding også? Ok, det som er greia er liksom borgermesteren, ikke sant? Han vil ikke få vekk giften liksom i kurbadet, men legen mener at de må fjerne den. Og liksom derfor så har de en diskusjon. Og på grunn av den krangelen, så fikk borgermesteren hele folket til å gå mot legen, så legen mistet jobben sin, barna måtte slutte å gå på skole, og datteren hans mistet jobben sin også. Etterpå så åpner han sånn skole for å liksom bevise at han har rett, og at folk liksom sier imot det de tror er rett, men egentlig så vet de ikke om saken, om du skjønte hva jeg mente. Og ja, folkens, egentlig er det bare det, så tusen takk for oppmerksomheten deres, og ha en fin kveld videre. Ha det bra!